Kjetil Olsen er mitt navn, som sagt. Jeg skal snakke litt om når jobben ikke lenger er et sted. Og la oss kalle det glasskula. Det bildet her var tatt i Roma, i Vatikanstaten, i 2005. Den nye paven skulle kunngjøres. Folk hadde oppmerksomheten sin rettet frem mot Petersplassen. 8 år senere så det ganske annerledes ut. Fortsatt var oppmerksomheten rettet mot Petersplassen, men det var gjennom linser på en smarttelefon eller en tablet. Teknologi og connectivity, det endrer måten vi lever på. Det endrer måten vi holder kontakt med gamle venner, måten vi lytter til musikk, måten vi jobber på. Det revolusjonerer veldig mye av samfunnet vårt. Det utfordrer forretningsmodeller, og det utfordrer bransjer. Uber, et veldig godt eksempel på et slikt selskap. Det endrer måten vi transporterer oss fra A til B. Det utfordrer taxibransjen, og det skaper en del hysteri rundt omkring i politikken og i samfunnet generelt sett, i de landene der det har gått inn, og de byene der det har gått inn. Det andre eksempelet er Airbnb, sikkert de aller fleste kjenner til. Det endrer måten vi bor på, måten vi reiser på, utfordrer hotellbransjen. Og på samme måten som Uber endrer transport, og Airbnb endrer måten vi bor på når vi er ute og reiser, så endrer Upwork, selskapet vi jobber i, måten vi jobber på. Upwork er resultat av en fusjon mellom 2 selskap, Elance.com og Udes.com, skjedde for rundt 1 år siden. Vi lanserte det navnet her for 2 uker siden. Vi bygger en arbeidsplass på verden, et globalt arbeidsmarked, der vi kobler bedrifter, uavhengig av lokasjon, med talent, det som vi definerer som freelancere, på globalt basis. Vi er freelancere, vi har talent, hver eneste land, hver eneste by, hver eneste landsby, på globalt basis. Vi skaper den globale arbeidsplassen. Noe som er veldig fremmed, i hvert fall her i Norge, men dere vil se at det begynner også å komme hit. Måten vi skaper en kobling på vår plattform, det er at bedriftene begynner så omfattes med å publisere et oppdrag, publisere en jobb. Det kan være et kortsiktig oppdrag, det kan være et langsiktig oppdrag, det kan være noen som ser at en utvikler som de vil ha til å lage websidene sine eller appen på permanent basis. Derfor faller freelancer-definisjonen litt bort, men likevel så er det en remote worker, der kan det falle fortsatt inn under den definisjonen. Det kan være noen som ser at en tekst som skal oversettes fra kinesisk til engelsk, så alt som kan gjøres remotely, og på en PC der produkter leveres over internett. I hvert fall så publiseres jobben. Freelanceren byr på oppdraget. De søker ikke på oppdraget, men en kombinasjon mellom en søknad og et tilbud. Der bedrifter eller arbeidsgiveren har en mulighet til å sjekke reviewsa den personen har fått her. Hvordan har de blitt ratet av tidligere oppdragsgiver? Hva skills har de? Hvor mye penger har de tjent på plattformen? Hva er den gjennomsnittlige timeprisen de tar? Hva skills eller ferdigheter har de fått kvalifisert? Altså masse informasjon slik at de kan vurdere den personen her nå. Mye mer informasjon enn det du vil normalt få tilsendt i en CV som når du henter noen til den vanlige, en vanlig jobb. Videre så har muligheten så vil arbeidsgiver da intervjue den personen her nå, gjerne via Skype, altså ganske tradisjonell metodikk, før de velger en eller flere personer til å utføre jobben. Veldig sjelden handler det om pris, så måtte det handle om kvalitet. Fordi at man mangler arbeidskraften i det lokale arbeidsmarkedet. Videre så fasiliterer vi samarbeidet mellom de 2 partene. Man deler filer, man skriver tekst, man deler video, man har videosamtaler, etc. Og til slutt så håndterer vi betalingsprosessen. Det er sikkerhet og garanti for begge parter at pengene blir kun betalt dersom arbeidet utføres. Jeg tror vi gjør det ganske bra også. I dag så har vi 4 millioner bedrifter som har registrert seg på tjenesten. Vi har 10 millioner freelancere. 50-60 000 nye freelancere registrerer seg på tjenesten hver eneste uke. Vokser utrolig fort. $940 millioner ble betalt til freelancere som jobbet på Upwork i fjor. Det var publisert 2,7 millioner oppdrag. Derfor representerte 180 land rundt på kloden. Og disse freelancere har tilsammen 2600 forskjellige kvalifikasjoner. Altså i prinsippet alt som finnes der ute er
representert på siten. Vi har utviklere, vi har designere, vi har advokater, vi har regnskapsførere, vi har oversettere, alle mulige språk. Det som kan gjøres remotely, det som kan gjøres på en PC, det som kan leveres av internett, det finner du på vår tjeneste. Og det ikke bare vi som tror at det markedet her kommer til å bli stort. Vi ser en stor endring i USA, og også var inne på det. 34% av den amerikanske arbeidsstyrken, tilsvarende 53 millioner mennesker, har i dag en eller annen befatning med freelance-arbeid. Det kommer til å øke til 50% i løpet av noen få år. Staffing Industry Analyst er de som analyserer bemanningsbransjen generelt. De sier at det markedet som vi er inne i, det kommer til å øke fra en verdi på 1,5 milliard dollar i 2013 til over nærmere 50 milliard dollar i 2020. Vi ser for en eksplosiv vekst. Hvor er Norge oppe i det bildet her nå? Hvor står Norge? Vi kanskje ligger litt bak på en del ting, men vi ligger også veldig langt fremme på andre ting. Vi ser at bedrifter, arbeidsgiversiden, begynner å omfavne den modellen her nå, ganske raskt. Norge er det 17. største landet på vår tjeneste. Det er 9400 bedrifter som har registrert seg. Det er 9500 oppdrag eller jobber som ble publisert i 2014, og arbeidsgiveren betalte freelancerne 4,5 millioner dollar. Det beløpet her kommer til å vokse drastisk over denne store. Vi ser på den oppdragsmengden som kommer inn. Vi blir mer kjent, det kommer mer freelancere, mer bedrifter. Men hva med den andre siden av markedsplassen vår? Der er vi langt, langt nede. Jeg tror det reflekterer litt av hvordan arbeidslivet er organisert her nå. Det med trygghetssøkende. Det er at vi ser, vi skal ha den langsiktige arbeidsgiveren, vi skal ha faste jobber. Vi trenger ikke den fleksibiliteten som man kanskje ser etter i andre land. 73 er det største markedet globalt. Vi er langt, langt nede på lista. Så vi er under Sudan. 7900 registrerte freelancere. Det er 100 freelancere cirka per måned som tjener penger gjennom vår tjeneste i Norge. Og det tjente skarvelige 681 000 dollar i 2014. Potensialet er absolutt der. Vi har ferdighetene. Vi har dyktigheten. Vi kan levere veldig gode resultat. Men jeg tror vi har det litt for godt. Vi søker ikke etter de nye mulighetene i arbeidsmarkedet som arbeidsmarkedet tilbyr oss. Så jeg kommer litt inn på det. Men hva skjer både for individet og for samfunnet når jobben ikke lenger er et sted? Og arbeidsmarkedet er globalt. Vi ser mer og større konkurranse. Og gjennom konkurranse fra plasser der vi kanskje ikke kunne forvente konkurranse fra. Spesielt på arbeidsmarkedet. Det er en som heter Prakush, tror jeg han uttales. Han er fra Bangladesh. Han jobber i en bank der nede. Bra utdannelse. Han var lei av den kjedsomme jobbingen i en bank. Håper ikke det er for mye bankfolk, jeg vet det en. Men unnskyld meg for det. Han opplevde det i hvert fall som veldig kjedelig. Han sa at han ville ikke jobbe som økonom, han ville ikke jobbe i en bank, men han hadde lyst til å bli utviklet. Så han tok et kurs på Codecademy, en av de online education-plattformene. Lærte seg å programmere. Utviklet først en app for et svensk selskap. Så utviklet han en webside for et bangladeshisk firma, faktisk. Og etter det så har han kun levd av å jobbe på Upwork. Han har skapt sin karriere, han har skapt et liv for sin familie på vår tjeneste. Han har helt annen frihet, helt annen fleksibilitet enn det han hadde i sin vanlige jobb tidligere. Man tjener betydelig, betydelig mye mer enn det kanskje sine tilsvarende personer, eller venner og familie gjør i Bangladesh. Man må også forvente å kunne tilse at hver dag blir litt som en casting, som i dag er forbeholdt modeller og skuespillere. Du må hele tiden vise det fra ditt beste. Du må kanskje få bra ratings, du må få bra reviews fra dine kunder for å kunne få nye oppdrag. Litt av skyggesiden på det samfunnet. Du må være foran hele tiden. Og som nyutdannet, så kan ikke du lenger kanskje forvente at du går ut av universitetet, ut av høyskolen, med en mastergrad, en bachelorgrad, og har en arbeidsgiver for livet. Har en arbeidsgiver som kanskje har fått 5-10 år. For det bare blir midlertidig, det blir prosjektbasert, og det blir i større grad fragmentert. Og så er det også sånn at når du er utdannet, så kan ikke du forvente også heller at den utdannelsen, den erfaringen, den kunnskapen du ervervet gjennom de 3-4-5 årene, den du kan leve etter resten av livet ditt. Du må hele tiden oppdatere dine ferdigheter og oppdatere dine skills. Vi bruker å si at en skill som er hot en dag,
kan være totally obsolete the other day. Tenk litt på hva som skjedde med de som hadde kunnskap rundt BlackBerry og Nokia IK-systemet. Forsvant over natta. Ingen trenger folk som har Nokia eller BlackBerry-kompetanse nå lenger. De to plattformene forsvant fullstendig. Og sånn vil vi se på veldig mange andre områder også. Og så er det litt sånn at du kan heller ikke lenger forvente at kollegaen din er en medarbeider. Men kollegaen din kan være noen du jobber sammen med et co-working space. Noen du jobber på et prosjekt sammen med, enten om det er på kort eller lang sikt. Men det er kanskje ikke noen som jobber for den samme arbeidsgiveren. Fordi disse jobbene blir stadig mer prosjektstyrt og midlertidige. Men likevel så kan du kalle det søke glede og søke samhold i noen som jobber på et felles sted, men kanskje ikke for samme arbeidsgiver. Lykkesiden av dette samfunnet blir jo at det blir mindre kø fra Sandvika inn til Lysaker. Fordi at man kan velge hvor man jobber fra. Man kan gjøre som den personen her, sitte på en strand i Stillehavet og jobbe derfra. Det er fullt mulig. Vi kaller det digitale nomader i vårt selskap. Og det begynte å bli enormt mange som gjør det, som reiser og som jobber, som bruker sine ferdigheter og som tjener sine penger ved å reise verden rundt og jobbe gjennom tjenester som det vi har. Samir fra Canada, fra Toronto, han er en av dem. Han jobber som utvikler i Toronto. Han har lyst til å se verden, har aldri reist noe. Han begynte å reise rundt omkring. Og fant ut at han kunne faktisk selge tjenestene sine, selge kompetansen sin gjennom vår tjeneste, Upwork.com. Og gjorde det, og så fant han ut at han fikk faktisk så mye etterspørsel. Han hadde ikke kapasitet nok til å møte etterspørselen. Så han begynte å ansette flere folk under seg. Men det var ingen som reiste verden rundt sammen med han. Alle satt på forskjellige plasser rundt omkring i verden, men jobbet sammen som et team og leverer tjenester online til sine kunder rundt omkring i verden. For arbeidsgiveren så betyr det også det at du trenger ikke lenger å fiske samme andedam som alle andre. Det er det som har skjedd i Norge de siste årene, at det som har drevet lønnsveksten opp, det er at alle sammen prøver å få tak i akkurat de samme talentene. Nå har man tilgang til en global talentpool, der kanskje et sted, språk, kanskje ikke betyr så mye. Det handler om hva ferdigheter du har. Og det åpner opp så helt utrolig andre og flere muligheter for å bygge en bedrift. Og vi ser også at det gir mulighet for de små bedriftene til å kjempe mot de store. Det er ofte så i dag så er det slik at det er de store, kjente selskapet som tiltrekker til den beste arbeidskraften, for de kan betale mer. Det er et employer brand som er betydelig bedre enn den bricks and mortar-butikken som er på hjørnet. Det har også perks and benefits som er på et helt annet nivå. Så det er ganske naturlig at den beste arbeidskraften går til de. Men hva skjer med de små bedriftene som skal vokse, skal bli store, som skal bli neste generasjon? De lider under det. Jeg vet vi har et eksempel i salen her i dag, og en som har fått den utfordringen, hatt den utfordringen, men som har løst det gjennom å bruke en tjeneste som oss. Er det noen som drikker vin? Sannsynligvis. Kjenner dere til Vivino? Vivino er et ganske kult case. Heini Zakariasen, han er fra Danmark, København. For noen år siden så satt han med ideen om at han lyst til å starte opp en business som var basert på sin passion og interesse rundt vin. Og han opplevde det veldig mange gründere gjør, at det er ingen som vil jobbe for han. Det er ingen som har lyst til å jobbe for en person som knapt nok har penger i kassa, eller har ikke kontor engang, og har ikke penger til å betale lønningen i hvert fall, eller disse perks and benefits. Altså det han gjorde var at han kom til Upwork, eller vår legacy e-lands-plattform, og begynte å engasjere freelancere rundt omkring i verden. Og så begynte han å bygge den minimum viable product, som det nå heter innenfor startup-bransjen, og så basic tjeneste beta-versjon, kun ved bruk av freelancere på vår plattform. Deretter så begynte han å bygge bildegjenkjenningskompetanse, SEO-personer, en rekke kompetanse som han trakk inn gjennom vår tjeneste. Og så hadde han plutselig et produkt som bare skjøt fart på App Store, fikk flere hundre tusen nedlastinger. Og det han gjorde da, var at da gikk han til venturekapitalister, hentet en 10 millioner dollar. Og så satte han opp et kontor i København med fast ansatte, et kontor i San Francisco med fast ansatte, pluss han har en hær av freelancere som sitter rundt omkring i verden og bygger produkter, betjener kundemassen sin, og kanskje øker veksten. I dag har de mer enn nærmere 10 millioner brukere av den appen rundt omkring, og det startet med at han begynte å bruke freelancere på vår plattform. Så alt er mulig,
Men budskapet i dag er at fremtiden den er her nå. Dette har begynt å berøre oss. Arbeidsmarkedet en endring, så spørsmålet om man vil man kjempe mot den, eller vil man prøve å tilpasse seg den, og dra nytte av de mulighetene som det gir. Takk skal du ha.